And for your mom. And also across the red bjorn. I don't know less for us. Med. Ja, det var han. Og der det køll links da. Links rett utenfor der. Puma. Puma mener jeg, ja. Jeg ser ikke dette oppdraget her egentlig. Har du det oppdraget fremme eller? Hvor mange vi dømmer vi skal treffe? Nei, det ser jeg ikke. Det jeg skal ikke ta. Wow, dope! Kommer til. Vi må også treffe dem. Skal vi ha doven også? Ja, vi slår. Ja, helt stopp. Oh my god, du løp i 100 helvete. Hæ? Da treffer jeg en puma der borte nå. What? Det var sklei bort til Iron Man i stedet for å plukke opp. En puma til. Ja, jeg har den her. Hva står det på de andre da? Helt på å kjøre Elksa. To. Det sto bare to. Jeg trenger to. Hva det står, det leste jeg ikke da. Men vi skulle jo ha Elk Antlers eller noe sånt nå, var det ikke? Ikke den nå? Majestic Elk Antlers from Woodland Stags in Eldergate. Eldergate? Det heter Eldergate, ja. Så vi må finne Stags, da. Det står bare 3 av 6 på Pumaen, men han står ferdig. What? Ok. Jeg pinner han. Ja, så er det 4 av 6 nå, eller? Nei, da ble det plutselig 6 av 6. Ok.
Alt dette er jo bare dough. Jeg fikk en elk her. Ja, her, hvis du kommer opp til meg. Jeg fikk i hvert fall lute ting ved siden. Jeg ser ikke navnet. Ja, altså. Der er du. Kanskje du var for langt ut nå. Det. Jeg ser Kristine som et langt til helvete der borte. Jeg, nå snakker jeg om luten, altså. Ja, men du svarte meg, så jeg ser deg ikke. Er det en boks på en pose på lute her? Ja, det er ikke noe lute her, nei. En av to, da, så vi må finne. Ja, jeg har null, så. Ja. Jeg akkurat bare sier at vi må finne tre sykkeltelt. Elk! Jeg kan bare dukke opp da. Schade, das ist ein Ich war doof. Der war drin für Conscious Boden. Det er ikke sånn det fungerer. Det tar vel ikke bare plass med noen andre. Skal være her, er det ikke sånn? Åh, jeg har ikke lyst til å... Den er kommet rett opp her. Det er typisk, så er det korrupt. Nei, det er jo bare dritt i denne meldingen. Vi har ikke gjort noe i denne eventen, så det er ikke noe. Hva er den? Nei. Hva er den der? Her? Lese. Lese, ja. Jeg synes du snakket om det. Nei! Passer meg, hva da? Du sto i veien, så jeg fikk ikke gå forbi. Ah. Ja, her er olje forresten. Jeg har ikke tatt av oljekvisten. Det er det du skulle vise deg, da. Det er stein, faktisk. Ja. Du hadde jo sånn sært navn, hadde du ikke det? Seeping Stone. Ja. Er det området her, eller langt, eller stort? Nei, jeg tror vi er forbi området nå. Du tror ikke det er Ellen Gøtlinger. Territori. Opp, opp, opp. Ja.
Nei, den er langt tilbake der. Jeg vet at stedet er angripet nå, vet du, så er det litt... ...tysk. Den har jeg. På den er... Da, da kommer den bare når du er alene, eller? Billings. Okay. Jeg vet ikke jeg, hvor nærme jeg må være. Ja, å, det er to stykker. Det er en lenger bak også. Ja. Jeg er rett bak det. Ja. Han var rett inn i... Å, jeg traff den. Nei, det var en doll. Jeg så en med horn. Ja. Majestical look. Her, der. Ja, vent da. Han løp, han løp, han løp! Hva er han som... Da reser man da. Jeg klager på... Der, hva er det med han? Hva er en til da? Ja, da, men nå er vi ferdig med han. Nei, jeg hater det. Oh, de slåss. Ja, jeg ser. Kommer! Døde! Hvor? Å nei! Jeg tror du holder inne da. Åh, oh, jeg fikk blått blått spear. Selvfølgelig spear, da. Bedre på. Den er ikke grønn, da. Den er så mye bedre.
Hvor var vi på vei? Vi var på vei til Moe's, bare med sattmarker. Her. Hvor du? Der. Det var en større. Korn og sånn, da. Var det ikke? Jo. Du gikk forbi kiste. Du trenger ikke lute der, sant? Jeg skal ha korn. Ja, du får ikke rate, så. Tuller du? Nei, jeg er ferdig. Hvem crates? Dark raten og kista. Så var du nede her, var det ikke her eventuelt du hadde oppdraget ut? Er det Buccaneer Creek eller Buccaneer Falls? Jeg har en der. Er det Buccaneer Falls? Buccaneer Falls? Ja, da går vi tilbake nå nede. Så klart. Og hva skal du gjøre i Buccaneer Falls? Search your chest. Search den første med en gang. Kukkru, alligator. Nøys, så kunne jeg drept seg sånn. Ja. Da må jeg lute alligatoren denne gang. Så har jeg også gjort det en gang. Javel. Det er ku huset du er ved nå, om det er noe å lute. Det er en kiste. Var det det? Nei, det var lurt. Det var noen luter til meg. Her er en kiste. Og 1 av 20. Kan jeg ta den? Nei. Den var mine, må du kjøpe. Jeg sa ikke. Da er siste inn her. Her oppe. Da har vi jo bossen, og han har jo en eller to kister inne der. Jeg driter i han, jeg bare går videre. Han boss med. Ja, han har kjørt på bossen nå, ja. Ja, ja. Det er ikke meg nå. Da har vi tatt 4, eller har vi tatt 5? Ja, 5. Da er vi her nede, da. En alkemist skrev ut oppi sted.
huset til venstre for å være rett frem, og så er du igjen. Ja, sånn. Ja. Da er det neste oppdraget ditt. Det sa du var... 274. Nei, var det ikke det? Der, ja. Skal vi der egentlig drepa, eller kiste der? Defeat Ancient Guardian. Ha, Puma! Nei, nei, nei. Hva er det her? Det var mye lenger igjen, jeg. Hvor mange skulle du ha, egentlig? Tre. Tre? Mhm. Da er vi ferdig allerede. Mhm. Og hvor er da neste hos deg? Jeg har en nummer 1, 500 meter der. Nummer 1 er collect, ja, så det er den her. 530 meter. Hovedoppdrag. Ikke? Jo, nei, far, det er gul. Der nede, second course, ja. Ja. Hva er det her da? Ja, da vil vi løpe mot den da. En står i... Denne hotspotenten, da, som vi skal prate med fiskemannen. Stoneblocks. Ja, den. Dog, dog, dog. Action, action, action. Ja. Ja, nå stikker vi ned til hovedopptaket. Mining her med deg, ja. Ja, jeg er egentlig ganske full, ja. Ja, det er jeg jo faktisk. Det er sikkert en god del av utstyret ødelegget du. Jeg sa life fuel. Oh. Jeg har ikke sett meg mye. Går de fra disse her også? Masse jern, jo. Ja. Det er du som tror på med det, ja. Ja da, men du må jo øke mining av de du også, da, så det er jo vart å ta dem. Eller få jern i stedet for. Ice Gauntlet var litt spennende.
Ja, du fikser det. Ja. Nei, den skulle jeg ta. Jeg skulle ta den, ja. Her er olje. En bak der. Jeg må være litt mer obs på noe, siden jeg er så full. Ja, jeg er jo full, jeg også. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg skal ta meg salt. Det er for mye! Lyser her borte. Hva for noe? Lysstrap. Nå leser jeg. Da var den. Det var bare tre vi skal hente. En sånn, surprise.